uvant med det der. Hva sa du? Det omkjøringen for ekstremen, vet du. Ja. De der krappeste svingene der. Disse i de bjørketærne? Ja, for det føles så liksom alltid bare sladda med bakhjulet, sånn at jeg får til å gjøre svingen raskere, ikke sant? Men hvis jeg gjør det, så kan jeg sikkert bare rett frem. Jeg får liksom ikke helt til, jeg bare kjører ned treet hele Du bare venter på pappa. Du kjefter litt på pappa da, for du er så treg.
Oi, ja, nei. Vi kjører cirka et minutt saktere enn på sommeren. Jeg ligger på 12.12 nå. Ja, da var det 11.47. Hæ? 11.47 nå. Oh, ja, ok, jeg tok hit jeg da. Akkurat, jeg tok akkurat da vi startet her. Men det skjedde noe gærent i kneet mitt. Ok. Jeg lurer på om kneskinen min har løsnet eller noe sånt, for den plutselig så låser den. Ja, jeg gikk i kneet, men jeg fikk den da. Men du, mens jeg husker det da, på toppen der borte, der er det en sånn rot ja. Som du kjører på. Du vet, på andre siden av veien. Ja, ja. Et av de øverste punktene, når du kommer litt rundt, så er det sand og sånn. Ja. Og så kommer du inn, og da er du liksom nesten helt her ute, så du ser deg når du kommer opp der. Rett før det, så kjører du over en rot. Jaha. Sånn du spretter litt. Og hver gang på den så kjører du opp på høyre siden på den, og den er sånn. Ja. Så når du kjører på høyre siden, så går du sånn sidelengs luft der. Og ja, akkurat når du kommer opp bakken fra Myra liksom. Ja, eller fra der nede. Ja. Det gjør jeg bevisst, fordi at da slipper jeg en del av disse jævla dumpene etterpå. Han gjør ikke det. For du havner nede der det ligger. Jo, men jeg hopper over den første. Men den første er så jævla krapp, synes jeg. Så hvis du i stedet for kjører rett på, og så hopper du over sånn at du kommer over neste. Og da står du i bedre posisjon for å svinge ut til høyre hvis du vil. For når du er der oppe, og så mister du sånn, og så sklir du ned etterpå. I hvert fall her i sommer så begynte jeg å kjøre over den rota der, skjønner du. Fordi at da var den der knekken på andre siden var så jævla hard. Det er annerledes nå. Nå er det rimelig fint å kjøre minere sjabånd, for da kan du kjøre fortere også. Ja. Så prøv det neste gang. For da hopper du rett over, så lander du deilig, og så slipper du der. Ja, jeg får ta så kle meg litt og se om det er noen skruer som har falt ut eller noe sånt. Ja, men det var fint nå altså. Det er jo tørrere nå i dag egentlig. Ja da. Er det kjørt opp? Men jeg vet ikke om jeg skal kjøre så mye mer, men heller tar en tur i morgen. Okay. Nå har jeg kjørt 4 runder i dag. Er den på? Ja, det må jeg skru av, ja. Flink den, ja. Sånn.